kommer til å kjempe om opprykk i år, akkurat som i fjor. Toppen av tabellen i hvert fall. Kanskje å få opprykk. Nå har vi et bra noen lag som kunne kjempe på toppen i år, tror jeg. Så. Topp tre bør vi jo være med. Vi får satse på opprykk, vel? Alt annet synes jeg vil jo være en skuffelse. Strålende vårvær strømmet haldenserne til seriepremieren på Halden stadion. Kvikk Haldens motstander var Gressvik, som allerede i første serierunde skulle få skikkelig bakoversveis. Erik Paulsen ble tomålsskårer, og etter en liten opptelling endte kampen til slutt. 1, 2, 3, 4, 5, 0! Og festen fortsatte på Rygge idrettsplass en uke senere. Her skåret Christer Arnesen hat-trick, og etter de to første serierundene sto Kvikk Halden med 6 poeng og 11-0 i målforskjell. Før den første virkelige testen kom mot Moss 2 på hjemmebane. Etter sjansesløsing uten sidestykke var det mossingene som tok ledelsen. Men Mili Juklo reddet til slutt ett poeng for Kvikk Halden. När vi kommer bak med 0-1 när det är 7-8 minuter kvar, så får vi naturligtvis vara glada att vi får en poäng. Men sitter vi hela kampen, så är det klart att det är vi som är bäst. Det är vi som skapar chanserna och börjar vinna kampen. Säsongens största seger kom borte mot Härland i fjärde serierunde. Hjemmelaget tog ledelsen, men haldenserne vant kampen hele 10-1. Så var det duket for 16. mai-kamp mot Østsiden på Halden stadion, og det var ikke mange som spådde Østsiden som avdelingsvinnere etter denne mai-kvelden. Kvikk Halden valset over gjestene og vant 5-1. Tre dager senere var det klart for Norgesmesterskapets første runde, der Sparta Sarpsborg gjestet Halden stadion. Det sto 1-1 da Kjetil Andreassen sendte haldenserne til andre runde med denne suseren. Himmelen er lagt i tråding! Nilsen var en jævlig syk inn i kriget! Og vi vant det! Hurra! Hurra! Helt rått, altså. Det har vært en elektrisk dag, og for en kamp, og for et tæl, og utrolig bra, altså. For en laginnsats. Det var helt rått å se på. Like rått var det ikke å se på fortsettelsen av sesongen 2007. Etter at cupbomben smalt i Halden, fulgte flere kamper med store variasjoner i prestasjonene. Først ut var Sprint Jeløy 2, der Kvikk Halden hadde problemer i lange perioder, men vant til slutt 6-3. Yeah.
Så var det mysen borte. Her sørget Erik Faråsen og Lirim Rufati for at alle poengene ble med hjem til Halden. Ti dager etter cupbragden mot Sparta Sarpsborg møttes Spartas B-lag og Kvikk Halden i serien. Reservene til Sparta gav haldenserne større problemer enn A-laget. Erik Faråsen gav Kvikk Halden ledelsen i første omgang, men to minutter på overtid stjal hjemmelaget ett poeng. Etter 2-0 borte mot Trøgstad Båstad i den 9. serierunden var Kvikk Halden fortsatt ubeseiret siden opprykkskvalifiseringen mot FFK 2 i fjor. Men toppoppgjøret mot Lisleby skulle sende haldenserne godt ned på jorda igjen. Lisleby tok ledelsen, men Lukas Lubinecki utlignet like etter. Men rot i de bakre rekker resulterte både i 2-1 og rett fra avspark 3-1. Det endte til slutt med et stygt tap for Kvikk Halden etter at Lisleby fikk storme igjennom på to svært tvilsomme offside-avgjørelser og øke til 5-1. Faktisk var det så enkelt i dag at i dag var ikke vi gode nok. Neste kamp var mot ingen ringere enn Henning Bergs Lyn i andre runde av Norgesmesterskapet. Og foran 700 tilskuere på Halden stadion sendte Oslo-laget Kvikk Halden ut av cupen med 0-5 i sekken. I de to neste serierundene var det riktig nok Kvikk Halden sin tur til å ydmyke. Ås på hjemmebane ble lett match og 8-0 seier etter at det sto intet mindre enn 7-0 til pause. På Borgarbanen ble det nye utklassingssifre og nok en 8-0 seier før Kvikk Halden gikk på en skikkelig nedtur borte mot Greåker bare to dager senere. 1-0, 2-0, 2-1, 3-1 og 4-1. Da hjalp det lite at Christer Arnesen reduserte til 2-4 i andre omgang. Borte mot Gressvik i siste serierunde før sommerferien var Kvikk Halden tilbake på vinnersporet. Kampen endte 4-1 og haldenserne tok ferie på tabelltopp etter at både Lisleby og Østsiden tapte sine kamper. Høstsesongen startet med nok en brakseier på Halden stadion. For andre gang i år fikk Rygge en skikkelig fotballleksjon og måtte reise hjem med 1-7 i bagasjen. Et godt utgangspunkt før det vanskelige bortemøtet med Moss 2. Men kampen på Meløs stadion ble ikke så vanskelig som fryktet. Kvikk Halden presterte årsbeste og banket mossingene 3-0 etter blant annet denne lekre skåringen fra Martin Torp. Det var bra brutt av Kjetil, og så sendte han av gårde et kongeløp, og når jeg kom fra slags å skyte, så jeg orket ikke å utfordre keeperen. Jeg måtte bare skyte, og det gikk inn, og jeg bare jævlig flaks. Så jeg er bare heldig med henne, liksom. I den 17. serierunden ble det igjen lekestue mot Herland, og Kvikk Halden vant 4-2. Men så, i 18. og 19. serierunde ble sesongen 2007 avgjort. Bortekampen mot Østsiden 18. august ble et mareritt av en fotballkamp. Østsidens Thomas Balterød skåret kampens eneste mål og sørget for at alle poengene ble igjen i plankebyen. Men det var hårreisende dommeravgjørelser som denne kampen vil bli husket for. Både Kjetil Andreasen og Jonas Heli Hansen fikk marsjordre av svært tynne grunner. Og Joakim Jonsson raste mot dommerstanden etter kampen. Det här är en domare vi må rapportera in till kretsen. Alltså, så det här nivået kan man inte döma på. Det är det mest förfärdliga alltså, jag har varit borti. Han har inte någon kontroll på någonting. Blåser hytt och pina och i gula och röda kort som inte är någonting. Nu har vi 3 minuter stängt nästa kamp också. Så att, men det må vi rapportera. Vi måste skriva en rapport in till kretsen. För vi kan inte leva med att ha den här domarkvaliteten. Ja, sjelden jeg klager på dommeren, jeg vil si sjelden eller aldri. Jeg bruker å holde en veldig lav profil, men når man setter opp en sånn toppmatch og setter opp en dommer som formodentlig ikke har noe fotballforståelse eller kan noen ting, da er det helt horrible.
horribelt. Jeg sjokkert over kretsen også. Tross tapet mot østsiden kunne fortsatt Kvikk Halden avgjøre serien på egen hånd. Men det var før bortemøte med Sprint Jeløy 2. Haldenserne spilte en ny svak kamp og tapte hele 2-4. Dermed ble sesongavslutningen langt vanskeligere enn nødvendig. Østsiden viste seg å være svært sterke og vant faktisk de siste 11 seriekampene. Kvikk Halden avsluttet sesongen med hele 6 av 7 kamper på hjemmebane. I den 20. serierunden gjestet Mysen Haldenstadion. Det ble en enkel kamp der Kvikk Halden til slutt vant 3-0. Det var steg i riktig retning. Vi får seier, kanskje få tilbake litt selvtillit og få den lysten og glede i den siste energikikken som skal til. Et steg i riktig retning var det definitivt, for avslutningen på sesongen var sterk. Mot Sparta Sarpsborg 2 ble det en ny 3-0-seier, før Trøgstad Båstad måtte plukke hele 5 baller ut av nettmaskene i den 22. serierunden. Østsiden banket i samme runde ut Lisleby av kampen om førsteplassen. Og for at Kvikk Halden skulle ha noe som helst mulighet, måtte nettopp Lisleby slås på hjemmebane. Det så lenge stygt ut, og Lisleby ledet 2-0 da halvtimen gjenstod av kampen. Da vartet haldenserne opp med årets snuoperasjon og reddet drømmen om opprykk. I neste serierunde fikk Borgar igjen så hatten passet. Og på 2 kamper hadde Kvikk Halden skåret 14 mål mot blåtrøyene. Tilsammen sto haldenserne med 97 mål før årets siste bortekamp mot Ås. Jonas Faråsen Olsen sto for skåring nummer 98 og 99. Mens det var Kjetil Andreasen som satte inn nummer 100 til en ny seier og fortsatt teoretisk mulighet til å bli avdelingsvinnere. Men sjansen var minimal. Østsiden måtte tape hjemme mot allerede nedrykksklare Gressvik, samtidig som Kvikk Halden måtte slå Greåker. I en merkelig fotballkamp med totalt 9 skåringer vant Kvikk Halden. Men det samme gjorde Østsiden, som slo Gressvik 4-0. Det hele svært oppskriftsmessig, og derfor hadde Joakim Jonsson allerede etter kampen mot Ås sendt gratulasjoner til Østsiden. Det er bare å gratulere dem. De har tatt 3 poeng mer enn oss, og da har de vært det beste laget også. Det ser man internt også. De har tatt på oss Lisleby, og dem så har de tatt 9 poeng. Vi har tatt 6 og Lisleby 3, så det er fortjent. Så at, det er bare å gratulere dem, men jeg hadde jo trott før sesongen at 62 mål og 100 skåringer, det skulle i hvert fall holde til å vinne serien. Hadde de sagt det før sesongen, da hadde jeg sagt ja takk og ikke spilt. Men sånn er det, så det er bare å gratulere.